Jeg vil ønske hjertelig varmt og velkommen til dette budskapet, eller evne. Jeg skal si noen enkle ord over her i dag, eller i formiddag. Det er av og til så sitter du og hører på ting på TV, på de forskjellige kristne kanaler, og du hører lytte til bønner som kan være ganske horrible. Igjen så vil jeg ønske hjertelig og varmt velkommen til å lytte til dette budskapet. Og ebne, det er veldig klart, det her er en proklamasjon av å ikke være frelst. Det er mange rare bønner man kan lytte til for tiden. Og når man sitter og lytter til de kristne TV-kanalene, så hører man denne frelsesbønnen som blir bedt. Og så blir alle de troende forledet til å be frelsesbønnen for en ufrelst, men samtidig proklamerer dem at de ikke er frelst selv, for de ber om å bli frelst og om at Jesus må komme inn i deres hjerte. Det blir en helt feil måte å gjøre det på, og jeg tror personlig absolutt ikke at noen blir født på ny og virkelig frelst gjennom å sitte og gjenta eller ape etter en flokk med forførte troende som ber en frelsesbønn som er like mye for de selv som er for den ufrelste. Jeg tror ikke det. Og dette fikk jeg smake helt inn på livet her, i et møte her. Og da gikk alvoret klinkende klart opp for meg. Da skjønte jeg, her er noe galt. Og derfor så har jeg satt det som en overskrift over budskapet for i dag, formiddag. En proklamasjon av å ikke være frelst. Jeg er overbevist om at det er kanskje ikke en bønn som djevelen liker så mye og er så glad i, som når frelste mennesker ber om frelse for seg selv. For da proklamerer de for åndeverden og hele universet at de faktisk talt ikke er frelst. De tenker nok ikke over dybdene og alvoret i dette. Men vi skal sitere Bibelen fra Apostlenes gjerninger, og vi leser klart og tydelig der. Der står det i Apostlenes gjerninger 2:36-39. Og vi leser følgende i det bibelverset. La derfor hele Israels hus vite, for visst at Gud har gjort denne Jesus, som dere korsfestet, både til Herre og Kristus. Det er altså en klar tale om hvem Jesus er til det jødiske folk, til Israels hus. Og så står det, dette er Peters kraftfulle preken på pinsedag. Og så står det, da de hørte dette, skar det dem i hjertet, og de sa til Peter og de andre apostlene, men, og brødre, hva skal vi gjøre for å bli frelst? Hva skal vi gjøre? Her ser vi at det var ikke noen frelsesbønn, og som det skulle si det ufrelste som apekatter, og så herme etter de som var en frelsesbønn av troen. For hadde de bedt en frelsesbønn samtidig, så hadde det vært ensbetydende med at de hadde bedt om frelse for seg selv. Og det er en motsigelse av hele det kristne livsløpet. For er man frelst, så kan man ikke forkynne evangeliet og samtidig be om frelse for seg selv. Så det viser seg at ting blir snudd helt opp ned. Men her står det,
at da de hørte dette forkynnelsen, da stakk det dem i hjertet, skar dem i hjertet. Og de sa til Peter og de andre apostlene, menn og brødre, hva skal vi gjøre? Forkynnelsen forårsaket at de våknet opp og fikk se nødvendigheten av å påkalle Herrens navn og bli frelst, i stedet for å stå eller sitte som apekatter og ape og gjenta en frelsesbønn fra frelste mennesker. Forstår du? Vi må få det inn i det rette bibelske perspektivet, for det er på vei til å gå over styr alt mulig i dag på det åndelige området, dersom ikke folk snart våkner for tingen. Og så sier Peter til dem, omvend dere, og enhver av dere må bli døpt i Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, og dere skal få den hellige åndsgave. Her sier Peter til dem at dere må omvende dere. Dere må påkalle Jesu Kristi navn til frelse, og omvende dere. Og så må dere bli døpt i Jesu Kristi navn. Det er ingen andre navn. Treenighet. Eller noe av dette trolske, katolske feiltolkningen av skriften som kommer frem her. Men det var en konsekvent avgjort tale når Peter sier til dem, omvend dere, og enhver av dere må bli døpt i Jesu Kristi navn til syndenes forlatelse, så skal dere få den hellige ånds gave. Først måtte de selv påkalle, i stedet for å sitte som apekatter og herme etter noen frelste som står og ber en frelsesbønn, som jeg er nesten, og jeg er overbevist om, aldri blir gitt akt på i himmelen, jeg. Sånn er det. Det er alvorlig dette her. Og jeg tror ikke det er noen av disse som sitter og ber og aper etter denne frelsesbønnen som egentlig slår igjennom og blir radikalt frelst. Født på ny. For hvem som helst kan sitte og ape etter sånn noe og leve sitt liv som de vil. Og så kommer de med dette løftet etterpå de har bedt denne frelsesbønnen. Har du bedt denne bønnen etter oss, så er du frelst. Det er løgn. Det er ikke slik. Ok, la meg si 1 eller 2% av de 100, kanskje. Men det er ingen frelsesgjennombrudd. Det er når menneskene blir truffet av forkynnelsens budskap, at det stikker dem i hjertet, og så påkaller de Herrens navn for å bli frelst. Men det Jesus sa, Gud å forkynne evangeliet. Ikke lag apekattbønner. Apekattfrelsesbønner, for det har vi ikke bruk for. Men vi har bruk for radikal påkallelse av Herrens navn til frelse og å bli døpt i hans navn. Og da fikk de løfte om den hellige ånds gave. Det er fordel i nådegave. For løftet hører dere og deres barn til, og alle dem som er langt borte, så mange som Herren vår Gud vil kalle til seg. Står det? Det er ingen andre enn de som Herren vår Gud vil kalle til seg, som ligger i utvelgelsen, som vil forstå budskapet og alvoret og påkalle Herrens navn. Alt det andre, jugleri, har ingenting med bibelsk frelse og omvendelse å gjøre. Langt derifra. Og derfor vil jeg absolutt si at slike bønner som de der er vel ikke frelsesbønn, eller en apekattbønn som djevelen elsker og setter høyere enn akkurat det. For dere ingen kan bli berørt av slike bønner som er så overhodet ubibelske som den bare kan forblitt og kommer til å forbli inn i tiden helt til bortrykkelsen finner sted. Vi må våkne, vi må se alvor i øynene, eller så går det totalt ut for stupet.
Og så leser vi vers 40 til og med vers 42 i Apostlenes gjerninger 2. Og med mange andre ord vitnet han og formante dem og sa: la dere frelse fra denne vrange slekt. Men det Peter gjorde, han formante dem og vitnet om for dem at de måtte bli frelst fra denne vrange slekt. Denne generasjonen, denne slekten, som hadde en forvrengt forestilling av det åndelige livet i Kristus. De måtte bli frelst utifra det. Ritualer, dogmer, tull og tøys, juggel og duggel og diggel og daggel. Det var tale om en radikal omvendelse til Herren Jesus Kristus. Og det er det vi trenger i dag. Og så står det at de som nå tok imot hans ord med glede, altså det Peter vitnet om, ble døpt, står det. Og den dagen ble omkring 3000 sjeler lagt til de andre. Hvor mange tror dere blir døpt av å sitte og be denne apekattfrelsesbønnen? Gjennom TV og rundt omkring. Ja, det tror jeg er en minimum. For de får aldri oppleve en frelse som er gjennomtrengende hvis de ikke får en dypgående, profetisk, evangelisk forkynnelse som stikker dem i hjertet og vekker dem til livet for at nå er det alvor. Tiden er over hvor man kan boltre seg med hæla i tak og tennene i tapeten og synge og valse og på alle mulige områder. Festen er over, hvor vi kan spenne fra og rope: darling, save the last dance for me. Den tiden er over. Vi lever i alvorets tid, hvor det står om menneskenes liv åndelig. Det er det som er. Det står om menneskenes åndelige liv. Og med slike apekattfrelsesbønner, så er det ingen som finner veien til Gud i Kristus. Det kan ikke bli noe gjenfødelse av å sitte og gjenta en bønn, en frelsesbønn, som frelste mennesker uten at de er klar over det, sannsynligvis, uten at de er klar over det, ber for seg selv, samtidig som de ber skal be den for ufrelste mennesker. Hvilken juggel, hvilken duggel, hvilken diggel, hvilken daggel. Føg risen for et misbruk av sjelesorg og forsøk på å få mennesker til å vende om til Gud. I vers 41 står det: de som nå tok imot hans ord med glede ble døpt, og den dagen ble omkring 3000 sjeler lagt til de andre. Det var noen andre som var frelst av de på pinsedag, men i tillegg til de, så ble det 3000 sjeler lagt til menigheten, til de andre. Og alle disse 3000, de fikk en omvendelse på grunn av at de påkalte Herrens navn, for de så alvoret, og ba sin egen frelsesbønn, og ropte om frelsen. Og det resulterte i at de ble døpt, og de ble lagt til Kristi menighet på pinsedag. Og så står det i vers 42, og de holdt hele tiden urokkelig fast ved apostlenes lære, undervisningen, og ved samfunnet, ved brødsbrytelsen og ved bønnen. Og det er nettopp det vi gjør også i dag, vi som har opplevd Jesus slik som han er. Vi holder fast, urokkelig fast, ved apostlenes lære, en klar, profetisk, evangelisk frelsesforkynnelse. En klar forkynnelse som står avstand ifra den trolske, katolske fortolkningen av guddommen. En klar forkynnelse som proklamerer og har klar lyd i basunen når det gjelder dåpen i vår Herre Jesu Kristi navn. Alt annet utenom det er løggen, det er djevelsk, det er forførende, og det er det Satan er så interessert i,
og få gjennomslag for i den siste tiden, før Jesus kommer og skal hente menigheten. Det er tid for å våkne opp. It's time to wake up. Det er det det er. Vi har ikke tid til å sove lenger, men vi har tid, den tid vi har igjen før Herrens kommer. Det er å leve intimt sammen med Gud i den åndelige verden, slik at vi får bli ført inn i de åndelige dybder, de åndelige åpenbarelsene, og bli veiledet og undervist av den hellige ånd, hvordan mennesker skal be og påkalle Herrens navn for å bli frelst, i stedet for å sitte og gjenta disse apekatt-frelsesbønnene, som er null og niks verdt i det hele tatt. Det er ikke verdi i de. Det er forførelse av kristenheten, og det er en light repentance for deg som vil bli frelst. Rett og slett, det er ikke noe mer eller mindre. Vi trenger et oppgjør med dette sammensuriet. Vi trenger et oppgjør med dette apekatt-opplegget. Vi trenger et oppgjør som rensker og setter Guds barn ut i en fullkommen profetisk, evangelisk, dypgående frihet i Kristus. Det vi trenger. Halleluja. Og hvis ikke noen vil være med på det, så skal ikke jeg si noe avgjort om hvor de ender opp henne. Men det får de lese seg til i Bibelen, for der ligger svaret. Men en ting er sikkert, Bibelen gir kun dekning for en forkynnelse som er så klar, at den bringer mennesker inn for Gud i påkallelse og rop om frelse, uten å drive med apekatt frelsesbønner. Og så blir det en radikal omvendelse når menneskene selv legger opp for dem at det er Jesus vi trenger. Takk og lov. Og så kommer dopsvann i bevegelse i Jesu navn. Og så kastes alle dogmer og ritualer over bord. Mennesker blir satt fri, mennesker blir løst, og mennesker blir etterfølgere av Herren Jesus Kristus og apostlenes lære. Det er det vi trenger i dag. Takk og lov. Og det er det du trenger. Gud velsigne deg. Og forhåpentligvis så ses vi igjen i et senere program. Ære være Herrens mektige og dyrebare navn. Amen. Amen.